Ja, greit. Ja, greit. Du tar det opp? Ja, jeg tar opp all dritten. Den gang da. Hei, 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 og velkommen til denne fantastiske, flotte, historiske podcasten Den gang da. Mitt navn er Henning Mortensen, med meg så har jeg som vanlig Hans Rosvold Hontvedt. Velkommen. Takk for det, Henning. Og ved siden av deg, som vanlig, sitter Jørgen Lie. Takk for det, Henning. Går det bra med dere i dag? Ja. Ja. Har dere hatt en fin uke? Ja. Ja, jeg har det. Ja. I dag så skal vi, som den observante lytter kanskje har fått med seg, noen av dere, at episode 2 er borte fra internettet. Den episoden var det en del problemer med lyden og diverse, så vi tenkte... Da, med oss, ikke minst. Ja, vi var ikke helt fornøyde med innholdet heller. Nei, men det må jeg ikke si for høyt da. Men nei, vi var i hvert fall... Jeg var ikke helt fornøyde med innholdet heller. Ok, si det lavt. Bare klippe bort det. Ja. Men uansett, så vi tenkte at vi skulle spille inn tematikken fra episode 2 en gang til, og episode 2 handlet jo om antikken. Og antikken er jo et veldig spennende tema som vi kanskje spiller inn en gang til fordi vi synes det er gøy. Men hvilke forhold har dere til antikken? Det er jo gammelt da. Antikken er gammelt. Du tok ordene ut av munnen min, det var ikke veldig bra. Unnskyld. Nei, det var veldig fint, jeg vurderte ikke å si det, og så sa jeg det ikke, og så sa du det. Da har vi fått sagt det likevel. Når var antikken? Veldig lenge siden. La oss si cirka, ja, hva skal man si, mellom 700 og 500 før vår tidsregning til... til omtrent 400-500 etter vårtidsregning, kanskje? Før middelalderen, kan man si. Vi definerer jo antikken gjerne, i hvert fall i Europa, fra da, altså gresk og romersk antikken, hvor det er da fra oppstandelsen av disse greske bystatene rundt ja, 700-800-700 før vårtidsregning, til da romerriket, vestromerrikets fall 500 etter vårtidsregning. Jeg tenkte vi kan begynne litt med gresk antikken, for det er jo den som dominerer da rundt altså den greske kulturen er jo den som dominerer rundt Middelhavsområdet fra rundt som sagt 700 år før vår tidsregning, og da er det da disse greske bystatene oppstår, disse polisene. Kan ikke dere beskrive hva er en polis? Ja, det er jo ikke en, ikke en svensk embedsmann. Eller ikke lov til å spøke med Sting. Nettopp tenkt å ta en bassist ut. Ja. Nei, men uansett, det er jo små samfunn da, kan man si. Selvstyrte, ganske tett, små geografiske områder opprinnelig, hvor man har... hvor mennesker lever i et ganske etablert samfunn med handel, og man har et visst forsvar, ofte i mange sammenhenger, og man har en definert, hva skal vi si, ja det sa jeg kanskje, altså definert kultur. Geografisk område ja, som er en del av denne byens grenser. Da. Nå sa jeg det veldig kronglete. Ja, altså noe av det man kanskje kjenner som et sånn typisk merke på en polis, sånn rent utseendemessig eller geografisk, er jo denne akropolis. Akropolis, høyden, ja. Altså høyden i polisen, som var i midten der. Ja. Og så har man også tillegg Agoraen, for eksempel, den åpne plassen hvor det gjøres handel på, der er agorafobi, frykt for åpne plasser. Det, jeg vet ikke om det kommer derfra. Men, det kommer jo fra det, Agora. Ja, men jeg vet ikke om det var i Hellas man oppdaget at noen hadde frykt for å være der. Være på Agora. Ja, usj, av meg. Ja. Ja, så du har en polis, det er en gresk bystat. Definert da gjerne med en bykjerne, altså byen, og et slags territorialt område rundt, altså land, hva skal jeg si, landbruksområde rundt byen, hvor dette utgjør en polis, en bystat. Og de mest kjente, de jeg tenkte vi kunne prate litt om nå, det er jo Aten og Sparta. Ja. Skal vi begynne med, hvem vil du begynne med? Aten. Aten er den siviliserte. Og det er den vi kjenner som opphavet til moderne demokrati og sånt, så det er kanskje greit å begynne der. Ja, det er jo der de store filosofene vandret, og hvor demokratiets vugge sies å være, folkeavstemninger. Ja. Jeg har et putevare hjemme faktisk, som sies å være fra demokratiets vugge. Du har det? er det lov å si egentlig? Ja, det er det. Er det gjelds det som en spøk? Eller det... Jeg tror det er stjert. Ok, du har det. Greit. Bedre sent enn alvor. Ja, men Aten, demokrati, det er jo, ikke sant, vi forbinder gjerne Aten med et demokrati. Ja, man gjør det. Hvordan var det demokratiet i Aten? Veldig direkte. Ja. Det var det, og man hadde jo folkeavstemninger om det allermeste, det er ikke overdrivet å si det, og man hadde et system som skulle unngå korrupsjon.
Det var mye av grunntanken, kan man vel si, bak systemet, ja, da, at, man skulle, at folk ikke skulle ha embetet for lenge da. Man, så, unnskyld, nei. Så dette her er jo noe som, det er jo ikke, det er greit å si at dette her ikke er et system som til enhver tid har eksistert i det som etter hvert ble polistaten Aten, men at det er noe som, en prosess da, som etter hvert førte til innføring av et form for folkestyre, altså demos-styre, demokratia, med, gjennom prosesser med Solon og Kleistenes og Peisistrastos og en haug med folk. Ja, ja. For å unngå da, maktmisbruk og gi folk litt makt. Ja, og så samlet man seg jo ved amfiteatret, og så hadde man folk som la frem sakene, og så stemte man over sakene som ble lagt frem, og man stemte om alt. Og man hadde også, jeg skulle ikke si, man hadde stillingene på anbud, det var omtrent sånn at man ble foreslått, og så ble man stemt inn for en viss periode. I hvert fall de aller fleste stillinger hadde den type valgform. Ja. Da. Og valget er jo ikke nødvendigvis valg sånn som man har i dag, for de fleste embeter ble man valgt inn på gjennom det som kaltes ostrakisme, som er en sånn form for loddtrekning. Ja. Nei, det var vel egentlig landsforvisning, var det ikke det? Det er landsforvisning, ja. Ostrakismen? Ja. At man stemte over hvem som skulle stemme ut. Hvis du skulle bli stemt ut av, hvis du hadde gjort noe gærent, så kunne de stemme deg ut, altså landsforvise deg med å skrive navnet ditt på et potteskår. Fra Ostrak. De aller fleste embetene ble vel egentlig tatt ved loddtrekning. Men du må jo ha et navn på et eller annet for å kunne trekke loddet. Ja, hva skrev man det navnet på? Var det potteskåret? Ja, ok. Da har vi klarert det. Men altså, det er jo det, det er interessant at det var loddtrekning. Og ikke, altså det her er jo fordi man ville at man ikke skulle bli påvirket av noen som helst form for bondsknytting eller whatever, og ikke skulle være noen korrupsjon, så da var det helt random hvem som ble valgt. Da. Ja, en slags tilfeldig politikk hvor man kunne, fra hvilket samfunnslag kunne bli trukket til å få en stilling, eller stille i rådsforsamlingen. Og altså, de 500s råd, som var ja, en slags regjering som skulle komme med forslag som ting som skulle tas opp til behandling i folkeforsamlingen og stemmes for der. Det var vel et embede der man ikke gjorde ved loddtrekning, og det var vel strategene som styrte i krig, for da tenkte man at det var greit å ha noen som var kvalifisert. Det var såpass viktig. Det var såpass viktig. Ja. Og så bør det også sies at det var ikke alle som kunne stemme, selvfølgelig. Det var jo menn, som jo mange historiske eksempler på det samme, over en viss alder og med en viss eiendom. Nei, det gjorde, og ikke minst hadde to atensk fødte foreldre, så det var en ganske, ganske snever del av befolkningen som hadde stemmerett. Ja, fordi alle kunne ikke kalle seg atenere. Nei, det var en rettighet eller en... Ja, og det var en ganske... Du måtte ha to norsk... Unnskyld, norsk? Veldig spesielt. To atensk fødte foreldre, eie landområdet, og være over en viss alder for å kunne få borgerstatus. Da. Ja. Så alle menn over 19 kunne vel stemme ved folkeforsamlingen, ja. Og for å komme inn i da disse 500s råd, så måtte det være over 30. Og så da var det jo 50 stykker som ble trukket fra hver file, og det jeg synes var litt... Altså, de har løst et ganske intrikat politisk problem i Aten ved at hver file, som er et slags fylke, da, du kan si det er et fylke uten K, ja. Som hovedforsomt. men hvor hver file hadde et innlandsområde, et byområde og et kystområde, nettopp for å unngå at man skulle ha geografiske preferanser, at noen områder skulle ha særinteresser. Ja. Og det hadde jo altså, det hadde fjernet hele velgegrunnlaget til Senterpartiet, hvis vi skulle gjort det i Norge. Ja, det er positivt. Ja, takk. Politisk. Det fordrer at fylken er veldig skjært opp etter landets utseende. Da. Så ja. Norge hadde jo kanskje hatt litt større problemer der enn Hellas, ikke vet jeg. Ja, en Aten, ja, men det er jo da, ikke sant, poenget her er jo nettopp som dere var inne på stad, altså at demokratiet skulle være så fullstendig, det skulle ikke være noen særinteresser, alle skulle ha like mulighet, og det var ikke sant, for å forhindre at noen skulle få særinteresser og klare å bygge seg opp en posisjon som gikk ut over liksom polisens interesser. Men da må jeg spørre dere, hva er liksom grunnen til at demokratiet var så viktig? Hvorfor var det så viktig å beholde dette folkestyret? Hvorfor skulle alle folkene med? Hvorfor var dette med loddtrekning en sentral del av hvordan man styrte? Det var jo først og fremst et opprør mot en tidligere styreform. Altså at tyrannene som hadde misbrukt makten sin, er jo, altså ordet tyrann kom jo
opprinnelig ikke fra en negativ forstand, men tyrannene var mektige herskere, en posisjon, en slags konge, som ofte misbrukte makten sin, da. Og da ville man få bukt med dette problemet ved å ta fra enkeltmennesker makt. Det skal også, ja, ja. Det skal også sies at atenske kulturen rundt dette med deltagelse har jo nær sammenheng med på en måte hvordan vitenskapen og filosofien blomstrer i det området der, så det er klart at det er jo åpenbart at det er en form for verdi man ser i det å få folk med da, på det som skal utvikles. Og så har vi litt også med krigføring å gjøre, det at ja, alle skal jo stille til krig. Fellesskapet. Ja, og for å få folk til å gidde å betale for krigsutstyr og stille opp, så må de føle at de har en slags tilknytning ja, ja. Og en bonde, kriger, borger prinsippet, altså eller et eller annet. Du har på en måte en rolle i alle deler av statlig utvikling, eller polistatlig utvikling. Da. Mm. Fordi alle skal delta, så da må alle ha en viss mulighet til å si noe. Og alle er jo nærmest, på grunn av den hoplittaktikken, så er jo alle ganske verdifulle. Hver soldat har en viss verdi, og jo flere soldater du klarer å stille med, eller hopliter da, jo bedre er det. Ja, kan bare ta kjapt opp litt. Altså, de som har sett eller lest Asterix har jo ofte sett denne skjoldborgen som romerne kriger, altså hvor soldatene stiller seg opp i en perfekt rektangel eller kvadrat med skjold i alle retninger, og så går man mot hverandre på en svær slett, og så deiser man sammen. Og det var jo krigstaktikken som var utbredt i store deler av antikkens Hellas. Et par fun facts derfor er jo selvfølgelig at de som havna i første rekke, de hadde jo den dårligste posisjonen, fordi ja, de blir mer eller mindre brukt som snøskuffe mot... Ja, det blir jo skjold for de bak. Ja, så man sto på en måte bak når man møtte denne her og deisa sammen, så var man på en måte skyvelær mer enn noe annet. Ja. Men det krever jo at man også har et samhold, man må stå sammen skulder til skulder da, og man må offre seg litt for fellesskapet. Ja, ja, ja. Og det er ikke individuelle ramboer som løper ut Nei. Og deiser løs. Det var stor skam i det å bryte ut av hoplittfalansen og eventuelt redde deg selv eller whatever. Du offrer jo på en måte flertallet her da. Ja, og det er jo flere filmatiske beskrivelser av dette, blant annet 300, som sikkert mange har sett, hvor man ser styrken da, i dette samholdet, som kan, hvis man står strategisk godt plassert inne i en smal dal for eksempel, så har det store strategiske fordeler å stå samlet. Man kommer ikke gjennom denne skjoldborgen som med spyd stikker det frem, og det er ja, grusomt å gå mot. Ja, og Aten, for å oppsummere litt nå, Aten er et demokrati, Aten har en... nærmest en ekstrem direkte demokratisk form, altså mer enn kanskje det vi forbinder med i dag, det at nettopp alle kan bli trukket ved lodd, alle skal være med å styre, folkeforsamlingen tar direkte valg ved å stemme på ulike saker, som igjen fører til oppveksten av filosofi og sånn, ikke sant? Husk, tenk på Sokrates som går rundt og utfordrer enhver som tror han vet noe, og så videre. Men så kom du inn på 300 her, da tenker jeg det er en fin overgang til Sparta. Ja. For Sparta var ikke så demokratisk. Nei, de er jo antidemokratisk nærmest. Nærmest? De er vel det. De er vel det. Ja, de er vel det. Men det er likevel for en polistat. Ja, det er en polistat. Det er jo, ja, altså, det var jo omtrent 1000 polistater i det greske området på den tiden der. Det som i dag er Hellas, mer eller mindre. Og det er klart at de er ganske forskjellige. Og Aten er på en måte skiller seg ut i demokratisk retning, mens Sparta nok skiller seg ut i en litt annen retning, en krigersk, utpreget krigersk retning. Går det å finne en sammenligning fra dagens samfunn, hva Sparta kunne vært? Ja, jeg tenker på hva i... Nei, på en måte, er det noe land som ligner på Sparta, eller noe... Altså, jeg tenker på Prøysen, kanskje, fra gamle... Alf Prøysen? Ja. Ja, nei, ikke Alf, men... Nei, det er farfetched. Du tenker på tyske Prøysen. Ja. Det er fremdeles ikke i dag, nødvendigvis. Nei, det ble vel sagt om Prøysen. Sånn, at Prøysen er ikke et stat med et militære, men et militære med en stat. Ja, og det passer jo til Sparta. Og det passer jo veldig godt til Sparta. Takk for at du reddet meg inn der. Bare, veldig bra. Veldig bra. For Sparta er jo en krigerstat. Det er det. Og det er jo da typisk... Kan ikke dere ta oss litt gjennom et livsløp til en jevne spartaner? Ja, en guttunge blir født. Vi begynner med en menn, så kan vi ta kvinnen etterpå. En gutt blir født. Et lite barn er født. Uansett, vi skal ikke... Han blir født. Han vokser opp de første årene sine hjemme hos mamma og pappa. Men det var ikke så lenge. Primært mamma vel, for pappa var vel... Primært mamma, det er jo poeng. Pappa var ute og øvde på krig. Stort sett, men lille sønn, 7 år, vel, blir sendt av gårde for å leve i et fellesskap med andre 7-åringer, litt som i Stumpa. Og
Ja, fader eller. Legger inn dem selv, jeg. Du fikk ikke noen respons? Nei, vet du hva? Nei. Eller jeg vet jo ikke, det kan jeg fikk respons for litt, men dere har hørt vitsene mine før. Men uansett, flytter da i 7-årsalderen til et bofellesskap med andre gutter på samme alder. Bofellesskap, en internatskole-typ, der de fosteres opp innenfor krigføringens art. Og det var jo ikke noen dans på roser? Nei, krig er jo aldri en dans på roser, med mindre det er... Rosenes krig, uansett rosekrigene. Men de små gutter trener på slossing og lever sammen for å få et fellesskap. Ideen her er jo at de ikke skal knyttes i så stor grad til familien sin, men først og fremst til andre unge spartanere som de skal kjempe med i kriger senere. Så, ja, de eies jo av staten. De eies det er staten, statlig eiendom. Ja. Det er ikke noe... Og det skal også sies da at før gutten rekker å bli 7 år gammel, så må det jo vurderes om han har rett til å leve. Og hvis han ved fødsel anses som for svak, så hives han ut for en klippe for å dø. Det er greit å nevne. Men når han da blir litt eldre, så bestemmes det fra statens side hvem han skal gifte seg med. Når han blir enda eldre, så får han lov til å flytte hjem til kona. Da er han vel 30. Mm. Vel? Det er ikke det samme som gifte seg. Nei. Han er trolovet bort da, og når han er 30 så flytter han hjem til kona, for da har han fått nok av den opplæringen. Og så skal han begynne å produsere barn igjen med kona. Ja, fordi det som er med denne her, fra 7 år, så blir han satt i disse leirene, og der er det et beintøft liv. Det handler jo også om å luke ut de svake her. Det handler om å sørge for at de som etter hvert da i en alder av 19 kan stå i en hopflitt falangs og slåss i liksom hæren, de skal være harde som stål. Det er jo kanskje greit at litt sånn Hitlerjugend. Ja, det er mye det samme her. Forakt for det svake. Ikke sant? Ja, de får jo ikke sko, og de skal gå med bare en kappe, og de skal bli beinhard, og det er lite mat, og de skal helst stjæle for å overleve. Mm. Og liksom de skal tuktes og bli beinhare krigere. Og det er jo resultatet da, de som står på en måte igjen i slutten av dette her, blir jo på en måte områdets mest fryktede krigere. Det må jo ha vært et rimelig sært samfunn, altså også i datidens målestokk. For andre å se på. For andre, altså de må jo ha blitt, det er jo et utskudd av en polis som ikke ligner på noe som helst. Og det førte selvfølgelig til at de fikk ekstreme egenskaper, ikke minst i sport. De greske antikke olympiske leker var jo et sted, enda sted for ikke minst spartanere, som gjorde rent bord, det vil si de fikk en laurbærkrans. Det var ikke så mye å hige etter kanskje, men æren var enorm da. Så jeg ser for meg at det var mye vaskebrett og tunge biceps. Ja, de sporta i Sparta. Sporta i Sparta, godt sagt. Ja. Og spartanere ble jo en krigerstat, og som gjorde det bra i mange kriger, som den filmen 300, som kanskje noen har sett. Dokumentaren, ja. Ja. Og det er klart, man kan jo, hvis man skal si litt mer om livsførselen deres, så er det jo noe med det at begrepet å leve spartansk har jo kommet derfra. Der skal du ikke leve i overflod. Man skal heller ikke bedrive unødvendige aktiviteter som diktning, og politikk helst, hvis du kunne unngå det. I hvert fall ikke drive med landbruk, så det... Så vi ser jo på mange måter at her er det diametralt motsatt av Aten. Ja. Altså, hvis vi skal prøve å sette noen merkelapper, så er på en måte Aten den utdannet veike fyren, mens den spartanske supergud-kroppaktige mannen, han er opptatt av det fysiske da, mer enn det mentale. Men det er jo en annen kontrast her, som kanskje nesten fremstår som mer... moderne er jo da kvinnens rolle, for nettopp fordi mannen er så sabla opptatt med denne krigføringen, så er jo ikke han tilgjengelig for å drive med de hverdagslige styr og stell. Så kvinnen har en relativt sett større eller bedre posisjon i Sparta enn har i Aten. Hun får også lov til å drive med idrett. Det skal også sies at tenke seg til. Ja, riktig nok ikke naken som mennene, eller jo, så jo, lenge naken. Det bare er kvinnelige tilskuere, er det da? Ja, nei, jeg tror ikke det trenger å, altså jeg vet at kanskje bare OL. Jeg vet at folk fra andre polistater strømte til for å se nakne spartanske kvinner trene. Sånn. Men det er også de kvinnene, de har jo en liten spenstig plikt da, fordi det er veldig viktig for dem å få og avle unger, og hvis de ikke klarer å få barn med mannen sin, så er kvinnen pliktig til å prøve å få barn med en annen mann. Ja, pliktig, ja. Fint ord. Ja, for da blir jo den andre mann som får beskjed, nå må du gå og lage barn. Og kvinnen har jo også en sterk rolle, nettopp fordi hun skal være mor av sterke spartanske gutter, så hun, det var et ideal for kvinnen å være rappkjefta og være på en måte sterk da, for å vise de samme idealene til ungene. Og fikk også god forpleining, da, hvis vi skal si det, ja. Fordi
en sunn mor gir også et sunt barn. Ja. Så her er det muligheter for å... Ja, vi sier ikke at det er likestilling her, det er ikke moderne nødvendigvis. Det er elementer. Men det er elementer. Men det er kanskje som, mer som en konsekvens av et rart samfunn, mer enn et mål i seg selv. Ja, det handler nok ikke om allmenn moral, men det handler om en konsekvens, ja. Og her var jo også mye av den der spartanske militariseringen handler jo også litt om å holde kontroll i sitt nærområde, for da må vi jo snakke litt om helotene. Ja. Først og fremst den store manndomsprøven for enhver spartansk liten gutt som skulle bli voksen, det var jo å drepe en helot. Ja. Heloten er det... Hva var en helot? Ja, det var et folkeslag, kan vi si det. Ja, et folkeslag som i utgangspunktet hørte til i området før det som blir spartanerne kom dit. Ja, og fikk mye trøbbel i det hele tatt med spartanene. Det ble jo underlagt Sparta, og så bor de i området rundt da, omkringboende folk, som ikke fungerer som slaver, men mer fungerer som de som driver jordbruket for spartanerne. For spartanerne driver jo ikke med det selv, de skal krige. Ja, for de fungerer jo som slaver i den forstand at, altså de er ikke slaver i den forstand at de kan ikke selges og er liksom ikke eiendom, men allikevel så en spartaner har jo sine heloter som driver hans jordstykker. Ja, de er kua da. Bistår i krig. Ja, og hvis du, og som en viss, altså en helot som driver jorda, han er jo noen jordbruker, en bonde da, og må gi da, vel halvparten av liksom avlingen sin til denne spartaneren som skal bidra med dette til fellesmåltidet blant spartanerne. Det er nok et viktig aspekt, det fellesmåltidet. Det er jo et samfunn der privat eiendom og privat sfære ikke eksisterer. Alt skal foregå i fellesskap. Du sitter i fellesmåltid der du bidrar med mat, og alle eter blod. Det var mye blod. Så det er jo som å gå på folkeskole, altså. Det er som å blande... Det er folkeskole, det er enda bedre enn stumpa. Ja. Blandet med... Militær. Ja. Militær folkeskole. Det er heimeværendes ungdom, dette. Det er det. Så de driver og plager disse helotene. De erklærer jo blant annet krig en gang i året for å være på den sikre siden, for å holde kontroll... Og befolkningen nede, holde helotbefolkningen nede. Det er vel alltid krig, stort sett. Altså, så lenge krigssesongen begynner, det er jo sesongbasert på den tiden her, at man... Erklærer krig om vård, for da er det mulig å krige. Men, Og det er jo tøft å bli spartaner. Det er vanskelig å få til. Du må gjennom alle disse årene med tukt og helsike for å klare å stå ut på den ene enden som spartaner. Og de er jo svært konservative, og de skrumper jo mer eller mindre inn som en polis etter hvert. Ja, det er vel på storhetstiden så har vel Aten rundt 40 000 borgere, mens Aten ligger på rundt 8. Ja, Sparta. Sparta. Mm. Så det er en liten knuslestat som slår voldsomt fra seg i en periode. Ja, de sparker jo fader de unna. Ja. Og så dette er jo i liksom den klassiske tiden fra rundt sånn 500 innledes med Perserkrigene, hvor den greske bystaten er det som dominerer da Middelhavsområdet. Men så... Vi kan ikke nevne Perserkrigen uten å si noe om det, eller det? Ja, du må gjerne fortelle litt. Nei, det er jo en krig da. mellom der Persia. Er Persia med? Persia. Det hadde ikke om teppet dette her. Der Perserrike går i krig med en koalisjon av greske bystater, og der vi ser at Sparta og Aten faktisk samarbeider mot Persia. Det er jo et av slagene herfra, slaget ved Termopylene, som... Skal vi også trekke linket til filmen 300? Ja, vi kan ikke la være 300 mulig å nevne hele tiden. Og der er jo Xerxes flott fremstilt som denne... Persekongen, ja. Fantastisk denne store... Halvguden. 4,5 meter høy og med øredobber ut av nesa. Ja. Det er ikke øredobber. Og hvor de da står og forsvarer vestens sivilisasjon og... Ja. Men den er jo litt sånn... Det er jo satt på spisen. Det er en slags tegnefilm. Veldig, og de var jo ikke så veldig... Altså, sånn snille, sånn, det er jo snill mot slem fremstilt her, men det var jo ikke det, altså, som vi nevnte med helotene og drept. Så det var jo, Men uansett, det jeg skulle frem til, for vi må komme oss litt videre, for jeg tenker vi skal også, vi må snakke litt om Romerriket. Der vet jeg at du, Jørgen, har din interesse. Ja, glad i Romerriket. Baserer selvfølgelig mye av kunnskapen der også på Asterix. Man trenger jo ikke mer enn det. Men det er jo et samfunn som lånte mye av det greske samfunnet, og som tok mer eller mindre over... i hele Middelhavet, utover rundt år 0 og videre. Først en republikk, deretter et keiserike. Først et kongerike. Først og samlingen av Italia, først og spredte seg voldsomt. En veldig ekspansiv politikk som førte til, det er det nest største landområdet et rike noensinne har hatt etter det mongolske, tror jeg.
Det er på sitt største helt enormt fram til altså fra Afrika i sør til Skottland i nord. Ja. De, altså, som du sier, de begynner jo egentlig som en bystat det her også. En romersk bystat med en konge på toppen som man masse myter knyttet til opphavet her, trenger ikke å snakke om de, men man etter hvert kaster kongen som, og innfører republikk da, og elsker den republikken. Ja, får et sånt system som ligner litt på det greske, men kanskje litt mer pragmatisk. Ja, og mer korrupsjon. Mer korrupsjon og mer knyttet til enkeltpersoner, selv om det jo var et republikk. I motsetning til liksom, det atenske idealet om tilfeldigheter og alt annet enn på en måte, subjektive koblinger og sånt, så er det jo noe med det at den romerske republikken fremelsker ja, familiebåndene og ideen om allianser og sånne forhold mellom hverandre. Ja, for det begynner jo også som en bystat, ikke sant? Roma som en liten bystat, som de andre greske, eller som andre kan sammenlignes med greske poliser. Men hva er det som gjør at denne bystaten vokser til å bli dette store imperien, som du sier, strekker seg fra Afrika til Skottland? Det er mange årsaker til det, og først må man ta i betraktning at dette skjer over veldig lang tid. Vi starter rundt 500 år før Kristus med den romerske bystaten, og så har man et samlet tall av rundt, er det rundt 300, 200, jeg husker ikke helt. Ja, vi begynner vel egentlig før 500, men ja. Ja, uansett, republikken ekspanderer jo mye fordi at det lønte seg å krige, at man ønsket erobring, for det var en enkel form for inntekt. Og ikke minst så ønsket de som satt i de posisjonene som konsuler, da, det viktigste embetet, mot en slags general hvor man førte hæren i krig, de fikk jo også enorm personlig prestisje av å gjennomføre krigstokt, kunne ta med seg krigsbytte hjem og feire triumf, og det er jo derav ordet triumf, altså man kommer hjem og viser frem, sjekk hva jeg fikk til, sjekk hva jeg oppnådde. Så et krigerideal var absolutt stede i den romerske republikken. Det er jo i hvert fall en av grunnene. Og personlig gevinst, som du sier der, er jo viktig i Romerriket, som man ikke kunne for eksempel få i Aten, hvor du skulle nedtone litt den personlige æren og selvdyrkelsen, for der var det polisen og fellesskapet som skulle stå i sentrum. Og her så er det jo om, som du sier, i hvert fall for de rike, mektige slektene og personene, å kunne bruke sitt år som konsul eller noe sånt til å ta masse personlig ære og høste rikdom og så videre. Det skal også sies at man faktisk hadde tidsregning basert på hvilke år folk var konsuler, så man snakket på en måte at han er født i den og den konsulens år. Da. Så viktig var på en måte den personens rolle. Så var det vel litt mer pragmatisk når det gjaldt denne borgerstatusen? Ja, de var jo litt, de lignet jo mye på den greske modellen i begynnelsen. Borgerne hadde jord, det var på en måte et kriterium for å være borger, og borgerne var også ensbetydende med det å være soldat, så kravet om, hvis man måtte lempe litt på kravet da, med å være borger, så fikk man større tilgang på soldater ved å invitere folkene rundt området til å også være borgere, så fikk man også flere soldater, så det var ganske pragmatisk sånn sett. Og i utgangspunktet da i Italia, men etter hvert som det ekspanderer, så får man soldater fra hele det romerske området, som da blir dritstort, og ikke minst skatteinntekter da, fra alle disse folka. Så til slutt så endte man opp med en voldsom hær, som verden aldri hadde sett maken til, som plyndret og herjet og erobret og konsoliderte, som det heter, altså ivaretok erobringen etterpå i mange hundre år etterpå. Og klarer jo da å få dette store imperiet. Romerriket, som dere nevnte, er jo først, først et kongerike, men så en republikk. Og så går det over da til å bli et keiserrike. Kan dere fortelle litt om den overgangen? Ja, altså, hvis vi tar utgangspunkt i det siste 100 året før vår tidsregning, så har jo en republikk som egentlig har vokst seg ganske, det begynner å anta en del proporsjoner. Men samtidig med kanskje litt sviktende struktur internt. De har jo et system med veldig sentralt på en måte, senat på toppen, og vi snakker om alt det der, ikke sant? Og så har du stadigvæk enkeltpersoner som prøver å ta mer og mer makt. Du har jo det kan vi nevne som en kontrast, eller ikke kontrast, men som en annen begrep, som man gjerne i dag sammenslår med tyrannbegrepet, som vi nevnte i sted, hvor du har en diktator, ikke sant? I de tidene der
republikken Roma går dårlig, så eller var krise, eller var krisetilstand, så avsetter man på en måte senatets makt litt grann og setter inn en diktator som skal styre og få det tilbake igjen. Og dette, folk får den rollen her i litt større utstrekning de siste 100 årene før vår tidsregning. Og etter hvert så bryter ut borgerkriger internt som ender i en overgang til et keiserrike. Det er jo en mann som først og fremst utnytter dette, og det er jo Julius Cæsar. Ja. Cæsar er jo bare en titel, så det finnes så mange Cæsar, men altså Cæsar er... Ja, det er det som er opphavet til keiser, for eksempel. Ja. Eller, ja. Og han utnytter dette embetet, altså det skulle egentlig vare i 6 måneder, og så skulle man gå tilbake, men han tok det jo. Altså, tok det på livstid til slutt. Og han ble jo ikke gitt det heller, da, skal sies, at han tok det. Og grunnen til at han klarte det var jo at han hadde enormt sterke bånd til sine hærer, altså de hadde et tillitsforhold til han personlig. Så han... Her kommer jo mange av de klassiske Julius-sitatene fram, lodd er kastet og så videre, som han sa da han gikk over elven Rubicon, var det det? Ja. Med hæren, for tradisjonen tilsatt når du hadde vært ute og kriget, så skulle du oppløse hæren før du gikk inn i Roma by. Det skulle aldri være hærebevegelser i Roma. Og det gjorde ikke Cæsar da, på en måte effektivt da, erklært i krig mot Roma, og gikk inn og tvang gjennom sin egen diktatortitel på livstid. Dette her sier litt om det som du snakket om med personen, vi snakket om tidligere med personforhold og hvem det var som på en måte klarte å tuske til seg mye makt her da, ikke sant? Vi kan nevne patron-klientforholdet som er viktig i den sammenhengen her også, fordi du har en form for relasjon oppover og nedover i et system, der du gjerne har en patron som har klienter under seg med gjensidig beskyttelse og støtte, ikke sant? Og Cæsar er ekstremt god på å få folk til å støtte seg selv gjennom en sånn form for populistisk politikk. Det er jo i Roma, så er det jo i republikken en slags, det er jo en slags demokrati, og det er valg, og det er ulike tribuser, og det er masse sånn samlings, altså man kunne stemme på hvem som skulle være konsuler, og så videre, og så videre. Så det er jo et slags demokrati, men i motsetning til Hellas, så er det jo kun noen få egentlig som er de som det er mulighet til å gjøre seg en politisk karriere. Det er mektige familier. I Roma så er det aldri et likhetsideal, slik det er i de greske bystatene. Du har dette patron-klient-forholdet som du nevner, du har skille mellom patrisser og plebeiere, som er på en måte en slags overklasse med patrisserne og plebeierne, som er da alle andre. Ja. Arbeideren. Så du har den her dyrkningen med gjennom triumf, og det er lov å høste mye personlig ære, og det er noen få, så blir det ikke sant, som det var en... For Lester sa i gang, hvis makten ligger hos noen få, hvorfor ikke da bare en? Det handler jo om at en av disse rike, mektige mennene, og da først Julius Cæsar, og senere da Gaius Octavius, etablerer seg som enhersker, fordi de rett og slett får dette tillitsforholdet til sine tilhengere. Men det er litt viktig, altså Julius Cæsar er jo aldri keiser, han er diktator, men etter han, så når han blir drept, så... For han blir drept, han blir mye drept. På grunn av dette, at man aksepterer ikke Cæsar som enehersker, det er sterke motkrefter. Og så er det en borgerkrig på en, ja, hvor lenge er det da? Cæsar dør rundt 40. 42. 42, og så blir det keiser Augustus, ja, nå husker jeg ikke årstallet, men det er... Rundt 30. Ja, så det er en 10-årsperiode i hvert fall. Ja, med borgerkrig, der denne, som du nevnte, Gaius Octavius, Octavianus, skal du hva du vil, hva du vil, men som for øvrig også er, som er adoptivsønnen til Julius Cæsar, og samtidig hva blir det, svigersønnen hans eller et eller annet sånt nevø eller noe sånt, og han vinner denne borgerkrigen, tar navnet til Julius Cæsar, så han får et han tar på en måte Cæsar navnet også, og gjør seg selv til keiser, og tar titelen Augustus. Keiser Augustus er jo den første keiseren, og han innleder en slags stabilitet. Pax Romana er jo liksom tiden etterpå hvor det er noen indre fred, og så er det en del borgerkriger og sånt, men jeg må bare, for jeg ser tiden går her, men vi avslutter med oppløsningen, fordi på denne da, disse 10 årene etter, så bygger jo Romerik seg enda videre ut, og som det ble nevnt her, helt opp til Skottland, altså det er et enormt stort imperium. Ja, det nærmeste 100 år etter null, så vokser det fantastisk. Men når går det gærent? Altså, er det under Trajan hvor riket er størst, eller om det er rundt på 100-tallet en gang, på en måte størst, og de tar store områder i dagens Tsjekkia, Bulgaria, men til slutt, altså, det er noe som heter at det er rettere å erobre et rike enn å holde det, og det stemmer jo også med Roma, og de får
enormt lange grenser for det første, og så er det jo også en oppblomstring i Nord-Europa. De såkalte germanske stammene blir stadig mer trøblete å forholde seg til for romerne. Folkevandringstider. Ja, de har jo møtt dem før. Det blant annet et sagnomsust slag i Teutoburgerskogen. Det var vel i år, det var vel ganske tidlig, tror jeg, år 9 eller sånn, hvor romerne mistet en hel legion til germanske stammer, og siden aldri. Det var legion nummer 21 eller sånn, og den sluttet å få navnet legion 21, fordi de ville ikke minnes det slaget og så videre. Men etter hvert så blir disse stammene sterkere og mer trøblete, og så skrumper gradvis riket inn. I tillegg til at du nevner interne problemer, selvfølgelig, med at det blir alt for stort å administrere. Det fører til at skatteinntektene blir vanskeligere å få inn til Roma, det blir mer korrupsjon rundt omkring som er vanskeligere å håndtere, og så splitter man opp riket i to deler, i utgangspunktet flere også, men etter hvert to deler, hvor du har en keiser i vest og en annen keiser i øst, som etter hvert blir plassert i Konstantinopel, oppkalt etter keiser Konstantin. Og så det er jo litt rart at Konstantin flytter hovedsetet i Romerriket fra Roma til Byzans, til Istanbul, eller Konstantinopel. Og så burde det også nevnes at det er jo ikke alle keiserne som er like godt skikket. Vi har jo et par grelle eksempler med Nero, selvfølgelig, som mange mener satt fyr på byen selv og var mest opptatt av å spille skuespill, og gifta seg med søstra si, og så videre. Det er ganske mye historier om ikke skikkede... Var det ikke Caligula som gjør hesten sin til konsul, eller noe sånt? Eller var det general? Ja, et eller annet sånt sinnssykt noe. Jeg husker ikke. Hesten inviterte til fest. Ja. Det er helt... Men uansett, da, dette her, det rakner etter hvert i sømne, både på grunn av ytre og indre press, og det splitt... Altså, Vestromerriket går dårlig, Østromerriket overlever, men Vestromerriket faller da endelig mot for germansk press, blant annet på 400-tallet. Og da er det jo det som innledes til det som er middelalderen, og nå skulle jeg jo sagt neste gang skal vi snakke om middelalderen, men det skal vi jo ikke, fordi den har vi allerede spilt inn for lenge. Ja, det kommer jo an på når folk hører det her, da. Hvis folk hører det her som episode 2, så er neste episode, episode 3, middelalderen. Så gleder jeg til den. Ja. Ja. Har du noe med, vi må avslutte tida går her, men Romerriket forløses og oppløses, men har du noe dagens ord? Nei. Ikke noe dagens ord i dag? Nei. Jeg har ikke begynt med det nå, det begynner jeg først med episode 10. Det kommer ikke før jeg er 12. Stemmer det. Så jeg vet ikke hva du snakker om i det hele tatt. Nei, godt poeng. Nei, men da, med lydmaskinen har du kjøpt. Ja. Så har du en, jeg sier takk for i dag, jeg da. Ja, vi skal gå på en trommevirvel, kanskje? Ja. Er det? Og takk for i dag. Den gang da.